Ytterst i verden, ytterst i vest, kan henge det seilens bud. Formann, laden er åpnet. Og for åpen lade skal vi møte formann, og møte er satt. Det har vært veldig flott å få være med og utdele fag- og svennebrev i dag. Det var stolt. Jeg kjente stolthet, og jeg kjente også veldig stor glede over å få være med på denne høytidelige begivenheten. Det er viktig fordi at Nordland trenger fagarbeidere. Det er viktig at elevene som starter på sin utdanning får fullført den gjennom nettopp å ta sine fagbrev og også svennebrev. Så det å se at så mange som vi har delt ut fag- og svennebrev til i dag, har fått sine bevis på at de nå har et yrke, og at de har et synlig bevis på at de har en fagutdanning. Det synes jeg var veldig fint å få være med på. De yrkesfaglige retningene en vei å gå hvis du skal ha deg jobb i Nordland i dag? Det er helt klart viktig at vi har mange som søker seg til yrkesfagene, at vi har veldig mange i Nordland som blir fagarbeidere. Nordland er et stort yrkesfagfylke, også fordi vi er gode å gi yrkesutdanning, men det er også viktig for nærings- og arbeidslivet i Nordland, for vi trenger denne kompetansen veldig sterkt i både industrifylket Nordland, men også i et fylke med mange kommuner som også trenger helsefagarbeidere og annen viktig kompetanse, også til offentlig sektor. Jeg skulle egentlig ønske at det var flere enn oss som var her i dag som får oppleve den høytiden og den stoltheten som det er forbundet med nettopp å få sine fagbrev og svennebrev, for det viser hvor høyt det her faktisk står. Ja, det er så absolutt behov for det, og jeg tenker sånn at det står sterkere enn noen gang det med å få fagarbeidere ut. Det er det som de etterspør i veldig mange. Vi må ha mastere, men vi må også ha mestere. Og vi må sørge for at ungdommen ser at dette er en vei å gå, og dette kan de leve av og godt, både rent faglig, men også selvfølgelig som klingende mynt i kassa når de skal fremover. Og jeg er veldig, veldig stolt, og det var veldig, veldig lærerikt og veldig interessant å få gå på skolen og henge det jeg har lært opp igjennom årene i barnehage, og henge det på noen knagger, sånn at jeg visste at ok, det jeg gjør, det er bra. Vi gjør noe bra, vi gjør noe rett. Så det var ja, veldig fornøyd med det. Så jeg er jo kjempeimponert på hvor mange som har tatt fagbrev og svennebrev i 2015. Det er jo helt imponert. Jeg må få lov å gratulere alle sammen som har vært så flinke. Du har signalisert at man må tilpasse utdanningssystemet sånn at det passer til næringslivet og arbeidslivet i Nordland. Har vi en jobb å gjøre der? Ja, vi har jo en jobb å gjøre med å få flere læreplasser, særlig det. Vi har elever som vil gå yrkesfag, og som vil få en fagutdanning, og som vil ta fagbrev. Da må også læreplassen stå i andre enden. Så de som var her i dag, de har jo på en måte skutt gullfuglen på mange måter, både fordi de har valgt yrkesfag, men også fordi at de har vært heldige og fått læreplasser.